Herre, jeg er kommet inn i denne den hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levnet. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Ja, da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel i dag. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset, men også velkomne til dere som følger med oss på andre måter på internett og på TV. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Slik lyder de ti Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor, og du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke drive hor, og du skal ikke stjele, og du skal ikke lyve. Du skal heller ikke begjære det nestes hus, og heller ikke begjære det nestes hustru, eller noe annet som hører det neste til. I en sum så betyr dette, du skal elske Gud over alle ting, og det neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synd. Hellige Gud, himmelske Far, se nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste. La oss alle be. Herre Jesus Kristus, du som er det rette livets brød, gi oss å bruke ditt ord og din hellige nadvær, slik at vi ved troen kan bli forenet med deg og eie det livet du vant for oss, du som er Faderen og den hellige ånd, lever og råder fra evighet
og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet i 2. Mosebok i det 16. kapittelet, og vi skal lese fra det 11. verset. Herren sa til Moses, «Jeg har hørt hvordan israelittene murrer. Si til dem, i skumringen skal dere få kjøtt å spise, og i morgen tidlig skal dere få mette dere med brød. Dere skal skjønne at jeg er Herren deres Gud.» Da det så ble kveld, kom det en slik mengde med vaktler at de dekket leiren, og om morgenen lå det dugg rundt omkring leiren. Da duggen gikk bort, fikk de se et fint kornet lag bortover ørkenen. Det var som fint rim på marken. Da israelittene så det, sa de til hverandre, «Hva er det?» For de visste ikke hva det var. Da sa Moses til dem, «Det er det brødet Herren har gitt dere til mat.» Dette er det påbud Herren har gitt. Sank av dette så mye som dere trenger, en omer til manns. Hver av dere skal hente til dem som er i hans telt, etter tallet på dem som hører ham til. Israelittene gjorde så. Noen sanket mye, andre lite. Da de målte de omeren, hadde den som hadde sanket mye, ikke noe til overs, og den som hadde sanket lite, manglet ingenting. Alle hadde sanket det de trengte. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i Paulus' første brev til Korinterne i det 10. kapittelet, og vi skal lese fra det første verset. Brødre, dette vil jeg at dere skal vite. Våre fedre i ørkenen var alle under skyen, og alle gikk de gjennom havet. Alle ble døpt til Moses i skyen og i havet, og de spiste alle den samme åndelige mat og drakk den samme åndelige drikke. For de drakk av den åndelige klippe som fulgte dem. Denne klippen var Kristus. Likevel godtok ikke Gud de fleste av dem, for de ble slått ned der i ørkenen. Disse hendelsene peker fram mot vår tid. De skal lære oss ikke å ha lyst til det onde som de hadde det. La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen,
Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, stå opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Det står skrevet i Johannes evangeliet i det 6. kapitlet, og vi skal lese fra det 24. verset. Da folk så at hverken Jesus eller disiplene hans var der, gikk de i båtene og dro over til Kapernaum og lette etter Jesus der. De fant ham da på den siden av sjøen og sa til ham: «Rabbi, når kom du hit?» Jesus svarte: «Sannelig, sannelig, det sier jeg dere. Dere søker meg fordi dere spiste av brødene og ble mette, ikke fordi dere har sett tegn. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den maten som består og gir evig liv, den som menneskesønnen vil gi dere. For på ham har Gud Fader satt sitt seil.» Da sa de til ham: «Hva er da de gjerninger Gud vil vi skal gjøre?» Jesus svarte: «Dette er den gjerning Gud vil dere skal gjøre, å tro på ham som Gud har sendt. Hvilke tegn gjør du, så vi kan se det og tro på deg?» spurte de. «Hva kan du gjøre? Våre fedre spiste manna i ørkenen, slik det står skrevet: brød fra himmelen ga han dem å spise.» Jesus svarte: «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, Moses ga dere ikke brød fra himmelen. Det er min far som gir dere det sanne brød fra himmelen. Og Guds brød er det brød som kommer ned fra himmelen og gir verden liv.» Da sa de: «Herre, gi oss alltid dette brødet.» Jesus svarte: «Jeg er livets brød. Den som kommer til meg, skal ikke hungre, og den som tror på meg, skal ikke tørste. Men jeg har sagt dere at dere har sett meg og likevel ikke tror.» Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Ja, så står jeg igjen her på talerstolen.
En fattig liten prestemann med kun noen få mannakorn fra Bibelen å by på. Men hva er vel det til så mange moderne mennesker? Et helt team av leger og advokater, rørleggere, snekkere, elektrikere, bilmekanikere og lønnsforhandlere med. Pluss feite lån i banken vil vel neppe være nok til å tilfredsstille alles behov. Og da føles det nok så fattig og bare komme med noen mannakorn fra Bibelen. Å unngå sult og legemlig død hadde folk flest minst like stor sans for den gang på Jesu tid som i dag. Men dessverre så hadde de mindre sans for hvordan de skulle unngå den åndelige død, det vil si den evige fortapelse. Og vi ser noe av dette samme i dag. Ja, i dag er det om mulig enda verre. Det er som oftest veldig god plass i kjerker og bedehus, når renselse fra synd og evig liv blir forkynt og tilbudt helt gratis til alle som med åpne hender og åpne hjerter vil ta imot det i tro. En høymesse er det ikke så mange som bryr seg om. Det er bare til å se her på Karmen. Men ikke så mange, det er ikke så mange som bryr seg noe særlig om det. Men kommer det for eksempel en varemesse til byen, da kan nesten ingen lokaler romme mengden av mennesker som presser på. Dette har folk bruk for. Dette har vi sans for. Og så går vi mann av huset. Det vi ofte har glemt i vår overflod og velstand, er dette. At mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som utgår fra Herrens munn. Dette at Jesus nærmest tryller fram mat til tusenvis av sultne mennesker fra nesten ingenting, hadde de aller fleste, også den gang, stor sans for. Trolldom og tryllekunst fascinerer jo også de fleste i dag. Folk den gang verdsatte brød og sirkus så høyt at de faktisk kom og ville gjøre Jesus til konge. For en slik mann, som kunne trylle fram så mye mat av så lite, han hadde de virkelig bruk for. Men her støtte de på sitt første problem. En gjør ikke en konge til konge. Gjør en det? Og i alle fall forsøker en ikke å gjøre kongenes konge til en verdslig konge. Kun mennesker som fortsatt ikke forstår hvem Jesus egentlig er, kan finne på noe så dumt. Nå drev ikke Jesus på med tryllekunst.
Det var ikke derfor han gjorde det han gjorde. Men det forsto de heller ikke. De forsto rett og slett ikke tegningen. Eller tegnet, som Jesus uttrykker det. Dere søker meg ikke fordi dere så tegn, men fordi dere åt av brødene og ble mette. Det var altså først og fremst mat og et bekvemmelig liv de var ute etter. Og ikke Jesus som person. Han kom i annen rekke. Han var bare et middel til å oppnå et mål. Et middel til å oppnå mer mat på. Disse menneskene kom helt klart ikke til Jesus fordi de hadde forstått tegnene som Jesus gjorde. Tegn som var forutsagt i Det gamle testamentet. Tegn som veldig lett kunne ha hjulpet dem til å identifisere Jesus. For hadde de forstått tegningen, så ville de helt sikkert ha hullene som kongenes konge og herrenes herre, og ikke forsøkt å gjøre han til noe som han allerede var. Men fordi de ikke visste bedre, så ville de altså gjøre han til konge. Og fordi de ikke visste bedre, så ble det dessverre gjort på et helt galt grunnlag og med helt feil hensikter. De kom ikke til Jesus fordi de hadde forstått at han var Messias, den levende Guds sønn. Nei, de kom kun for å få nok et gratis måltid mat. Jesus han nekter å bli konge på disse premissene. Han var ikke kommet for å være kirkens nødhjelp eller for å starte et suppekjøkken. Nei, han var kommet for å gi menneskene noe langt mer og noe langt mer varig. Noe langt mer viktig og verdifullt enn både mat og drikke. Derfor fortsatte Jesus med å si, arbeid ikke for den maten som forgår, men for den maten som består og gir evig liv. Den som menneskesønnen vil gi dere. For på ham har Gud Fader satt sitt seil. Det er kanskje noen som tar disse ordene av Jesus litt for bokstavlig og går på sosialen i stedet for å arbeide. Men det var ikke det Jesus mente. Mat og drikke er viktig for livet det. Uten dør vi. Derfor må vi alle arbeide for maten så sant vi kan. Vi må tjene til livets opphold. Det er ingen vei utenom. Men la oss for all del ikke la det være alt oppslukende. For da kan det gå virkelig galt. I hvert fall hvis du og jeg skulle glemme å arbeide for den mat som består og gir evig liv, som Jesus snakker om. Men nevnte Jesus virkelig evig liv? Folket spisset ørene og sto antageligvis der bare og måpte. Snakker han virkelig om evig liv? Om en medisin, en mat som gir evig liv? Det er jo helt utrolig. Det er jo helt fantastisk.
plutselig, når Jesus nevnte evig liv. Så fikk han gehør ifra folket. Folket begynte å spørre han, hva skal vi gjøre for å oppnå dette? For å oppnå evig liv? Hva kan jeg gjøre for å få det? Hva gjerninger er det Gud vil at jeg skal gjøre? Da svarte Jesus, dette er den gjerning Gud vil at dere skal gjøre. Å tro på ham som Gud har sendt. Alle disse menneskene som nå omga Jesus, de hadde nå så vidt satt døra si litt på gløtt for Jesus. De hadde nå et lite øyeblikk vist litt interesse for Jesu ord, altså for det Jesus sa, og ikke bare for den maten han kunne gi. Men da Jesus fortalte dem at Gud Fader først og fremst ville at de skulle tro på han, tro på Jesus altså, da smekket de plutselig igjen døra igjen og gikk i fullt selvforsvar. Hele gjengen satte seg på bakbeina og innvendte. Hva tegn gjør du? Så vi kan tro på deg. Bevis for oss hvem du er. Dette, det er jo virkelig frekt sagt. Tenk å forlange noe sånt, rett etter at Jesus nettopp hadde utført det store miraklet, der han hadde mettet langt over 5000 voksne mennesker, med 5 byggbrød og 2 små fisker. Tenk å snakke sånn, rett etter at Jesus hadde gjort alt dette rett foran øynene på dem. Og de selv til og med hadde spist seg mette på dette. Dette er bare helt utrolig frekt. Da er ikke problemet lenger at de ikke kan tro og ikke får til å tro. Men da vil de rett og slett ikke tro. Og da kommer ordtaket inn med full styrke. Ingen er så blind som den som ikke vil se. Disse menneskene var helt tydelig ikke engang fornøyde med brødunderet. De så ikke at det var et tegn på at Jesus var Messias, den levende Guds sønn. Og derfor ber de om et annet tegn. De ber om et nytt bevis. Det de tenkte var muligens dette. Det du gjorde i går, Jesus, var egentlig bare å gi oss fisk og brød. Men det er jo helt vanlig mat. Fisk og brød spiser vi jo nesten hver eneste dag. Og mangfoldiggjør det slik som du gjorde. Ja, det var jo litt uvanlig. Det var jo, ja, det var jo ganske fantastisk. Men fisk og brød, det er likevel ikke noe nytt. Men Moses, husker du, han redda fedrene våre i ørkenen med manna. Det vil si med mat ifra himmelen. Brød og fisk vet vi jo kommer her ifra denne jorda. Det er kun manna som kommer fra himmelen.
Hva kan du gjøre for å slå den? Kan du skaffe brød fra himmelen? Igjen så avslørte disse menneskene klart og tydelig at de ikke hadde oppdaget hvem Jesus egentlig var. Jesus han ble virkelig opprørt da han forstod hva de tenkte og sa. Dere tar helt feil, sa Jesus. Helt feil! For det var ikke Moses som ga dere manna. Men det var Gud Fader som gjorde det. Og dessuten, det som dere fedre fikk der ute i ørkenen, det var ikke det sanne brødet fra himmelen. Det var bare tegn på det. Bare et bilde, et forbilde på det. Det var bare en skygge av den virkelige tingen. Guds brød er nemlig det brødet som kommer ned fra himmelen og gir verden liv. Det vil si evig liv. Folk flest er ofte vinglete, vet vi. Det var også disse. Da du hørte at Jesus igjen snakket om evig liv, så snudde de brått på hælen og sa til Jesus, «Herre, gi oss alltid dette brødet.» Og da benyttet Jesus anledningen. Og så ropte han ut så det sang i veggene. «Det er meg! Jeg er livets brød. Den som kommer til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste. Fedrene spiste manna i ørkenen, men de døde. Det brødet som kommer ned fra himmelen, det er slik at den som spiser av det, ikke dør. Jeg er det levende brød som er kommet ned fra himmelen. Den som spiser av dette brødet, skal leve til evig tid. Og det brødet jeg vil gi, er mitt legeme som jeg gir til liv for verden. Og da er det som om vi ser Golgata og korset i bakgrunnen. Og Jesus han konkluderer det hele med å si, «Hvis dere ikke spiser menneskesønnens legeme og drikker hans blod, da har dere ikke livet i dere.» Dette må ha gått som et sjokk gjennom forsamlingen. Nå er det ikke bare i dag vi har problemer med å fatte dette. Det hadde også jødene den gang for 2000 år siden. Ja, de ble enda irriterte og sinte. Og noen sa, «Hvordan kan han, det vil si Jesus, hvordan kan han gi oss sitt legeme til å spise? Hvordan kan han gjøre det?» Men Jesus han svarte bare med å slå det enda sterkere fast. «Sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis dere ikke spiser menneskesønnens legeme og drikker hans blod, da har dere ikke livet i dere.»
Jesus påstår her klart og tydelig at det er livsnødvendig for oss mennesker å spise hans legeme og drikke hans blod. Ganske heftig, kan man vel si. Ja, jødene, de syns faktisk at det var anstøtelig. Ja, rett og slett vanvittig tale. De trodde at Jesus hadde gått fra vett og forstand. Derfor sa de opprørt og forskrekket. Hvordan skal han kunne gi sitt legeme til å spise? Bare tanken på å spise et menneske oser av vanvidd. Så godtroende og gale var de tross alt ikke at de ville gjøre seg til kannibaler for en slik grotesk bløff. Men Jesus ga seg ikke. Han slår det bare enda fastere. Nok en gang, og sier, hvis dere ikke spiser menneskesønnens legeme og drikker hans blod, da har dere ikke livet i dere. Under nadværen så går presten fra person til person, og gir hver enkelt et lite stykke brød i det han sier, dette er Jesu legeme. Dette er ikke noe presten eller kirke har funnet på, men det er et direkte sitat fra kirkens Herre Jesus Kristus. Han sa nemlig ikke, dette symboliserer mitt legeme. Nei, han sa ikke det, selv om mange tror det. Men han sa, og han var den første som sa det, dette er mitt legeme. Men ikke dette bare tørr kjeks og tomme ord? Nei, absolutt ikke, sier Jesus. For de ord jeg har talt til dere, er ånd og liv. Hørte du det? Hans ord er ånd og liv. Hvis du ikke merker noe til det, så er det du som er tørr å dø. Ikke hans ord. For Guds ord er levende og virkekraftig og skarpere enn noe tveget sverd. Det er ånd og liv. I forbindelse med dåpen så heter det vann, enten det nå er mye eller lite, gjør det visselig ikke. Men Guds ord som er sammen med vannet. Det er det som gjør det. Guds ord. Og det samme er tilfellet med nadværen. Det er ordet som gjør nadværen til et sakrament, det vil si til en hellig handling. Det er ordet som gjør brød og vin til Jesu legeme og blod i nadværen. Her er det altså ordet som gjør forskjellen, ikke troen. Og det betyr at alle som mottar brød og vinen, får Jesu legeme og blod. Og når jeg sier alle, så betyr det faktisk alle. For både troende og vantroende mennesker mottar Jesu legeme og blod i nadværen. For den troende blir det til velsignelse og frelse. For den vantro blir det til forbannelse. Han spiser og drikker seg selv til dom, står det. For den vantro blir alt galt uansett. Vi så det jo også i dagens tekst i dag. For den vantro, for den som ikke vil tro, den som ikke har oppdaget hvem Jesus er,
så blir alt galt. Sier du nei til nadværen, så sier du egentlig nei takk til han som er veien, sannheten og livet. Og sier du ja takk, ja, da spiser og drikker du deg selv til dom. Hvis du ikke har tatt imot han i tro og har oppdaget hvem han egentlig er. Det er altså bare én utvei ut av dette uføret. Og det er en sann omvendelse. Så derfor, i dag, når du hører Herrens røst, så forherd ikke ditt hjerte. Ære være Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Alle synder, fra all villfarelse, fra alt det som ondt er. Fra en ond og brå død, fra pest, hunger og dyrtid, fra opprør og tvedrakt, fra krig og blodsutgytelse. Fra den evige død. For din hellige fødsels skyld, for ditt kors og din død, for din seierrike oppstandelse og himmelfart i vår lykkes tid, i vår sorg og vår nød. I vår siste time på den ytterste dommedag. Vi arme syndere gjør vår bønn til deg. Styr og regjer din hellige kristne kirke. Hold kirkens tjenere ved ditt salige ord i et hellig levned. Forhindre vrang lærdom og død gudsdyrkelse. Før de villfarne tilbake og gi ditt ord fremgang på jorden, inntil alle dine fiender legges under dine føtter. Gi alle dem din ånd og kraft som hører ditt ord. Trøst alle dem som er sorgfulle og redde. Gi fred og samhold i alle land. Vern vårt folk og vår konge. Vår øvrighet og vår kirke, og gi dem din velsignelse.
Gi frukt på jorden og bevar den. Kom dem til hjelp som er i nød og fare. Forsørg alle som er hjelpeløse. Gjør vel mot dem som gjør ondt mot oss. Miskunn deg over alle mennesker. O Jesus Kristus, Guds sønn, Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I sannhet, verdig og rett er det at vi alltid og alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre, han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse, og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Oppstandne Herre og frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg være ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss, og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn. Komme ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi også forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket brødet, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet,
takket, ga dem og sa, drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg. Da Herrens bord dekker for alle Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Dette er Jesu blod. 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 Dette er Jesu blod, som renser fra all synd. Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han ga til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Thank you.